bounds. Hei, sammen prosjekt Squad. Dette er prosjekt Erlend her. Så nå i dag runde 16 Fulham mot West Ham. Etter at det forrige kamp da West Ham slo Tottenham på Tottenham Hotspur Stadium 2-1. Det var herlig bra bortekampen av The Hammers. Selv om Tottenham bare startet veldig best, men heldigvis så kommer West Ham presse Tottenham til å gjøre forsvaret og keepertabbe, sånn at West Ham klarte å score 2 mål og vinne kampen. Så nå møter vi Fulham med et tøff oppgjør. William Jimenez og det de andre Fulham Baris. Det kommer til å bli en tøff oppgave for West Ham, for igjen Fabianski står i mål. I don't know what happened to Areola, men håper at det går bra med han, sånn at han kommer tilbake i toppår, for vi trenger Areola, the best goalkeeper. Og så West Ham må fortsette å starte seiersrekka for at det skulle nå topp 4, som er målet for West Ham-sesongen. Og så prøve, try to play 100% good game. For hvis West Ham klarer å slå Fulham 2-1 igjen, eller 1-0, vil det være helt super for West Ham, og ta med 3 poeng hjem til London Stadium. Det kan folkens tid for Premier League-kamp. Fulham mot West Ham. Here we go. Livet kan være slitsomt når du ikke kan puste fritt. Da vi i gang. Og da følger jeg med angrep. Her må det klareres. Sør nå, det måtte være Jimenez. Of course! Han pleier alltid å score mot West Ham. Every bloody time. Også er det mulig. Dårlig det klareringen i forsvaret. Her kommer Fulham igjen. Nei! Fabianski er redan. Det er ikke over igjen nå. Nei! At det går han! 2-0! William! Hvem som dekker han? Igjen det klønte forsvaret. Fulham kommer. No! 3-0 til Fulham. Det der ligner ikke det der West Ham mot Tottenham game. This is a massacre. Fulham skudd. How are they supposed to stop the shot like this? 4-0. Wilson! What is going on? Jeg vet ikke det. Press på Hammers! Hvor blir han forsvaret? Kiss my ass! 5-0! Jeg kan ikke blåse en boble like that! It's embarrassing! Får vi ikke sove da på det der? Final by ass! God damn it! Alt går galt! Forsvaret, midtbanen, angrep, og det verste er at Paqueta og Bowen klarer jo ikke å bli enige om hvem som starter counterattack! No communication! Zero! Nada! Fabianski can't say shit! Misforståelse gang på gang på gang. Det er om å se West Ham og finne ut hva som er problemet and fix it!
Because det som bekymrer at hvis det fortsetter sånn etter Fulham West Ham game, my second team is going to collapse, falle nedover tabell. Vi må finne veien sånn til West Ham kommer tilbake på topp. And one day, West Ham will gonna back in business. Coming back stronger than ever. But today, that was a bad performance by second team. Oh, what the fuck? Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette prosjekt, jeg sier. Ses neste gang, neste video. Dette bare fullstendig blæ. 5-0. Fuck's sake.